Da skal vi gjøre om mellom enheter for volum i litersystem, og det er jo kanskje det som er enklest ved siden av å gjøre om lengde, fordi at litersystemet og metersystemet er jo akkurat det samme, og kilo- eller gramsystemet er helt like da. Og der er det jo de ordene du må kunne, kilo, hekto, deka. Dette kan jo da stå på hva som helst, men i dette tilfellet liter. Desi, og så centi og milli. Og her er det bare å flytte komma en plass mellom hver. Fordi litersystemet, kilosystemet, metersystemet, der er det bare en plass man flytter. Vi er ikke i andre, vi er ikke i tredje, vi er fortsatt, vi er bare i første dimensjon på et vis. Og i litersystemet så er det som regel de her tingene som blir brukt. Det blir ikke brukt kiloliter, det blir brukt hektoliter. Liter blir brukt, desiliter, centiliter og milliliter. Så det er de som brukes stort sett i litersystem. Ikke deka og ikke kilo. Kiloliter eller dekaliter, det er veldig, veldig, veldig lite brukt. Så da kan vi gå løs på oppgaven. På oppgave A, 803 desiliter, skal gjøres om til centiliter. Ser at desi står over centi, så vi må gange med 10 for å komme dit, eller flytte komma en plass. Centi er mindre enn desi, så vi legger til en 0, eller flytte komma en plass mot høyre. 8030 her, svaret. B, 2,5 milliliter, skal gjøres om til centiliter. Milliliteren er mindre enn centiliteren, så vi må flytte komma mot venstre med en plass, så vi får 0,25. C, 38 hektoliter, 38 HL, skal gjøres om til desiliter. Hektoliter betyr jo 100 liter, sant? Så vi kan jo egentlig telle nullene, så vi går dit, så flytter vi komma en plass, to plasser. Men vi skal ned til desiliter, så vi flytter komma i tre plasser. Og hektoliter er større enn desiliter, så vi flytter komma i tre plasser i 38. Og så, her skal komma i stå. Det betyr at, siden vi ikke har noen tall her, så føyer vi til en null for hver gang komma i flyttes. Så blir 38 000 desiliter. Så er vi på det. Her står det 0,87 liter. Nå skal vi gjøre oss om til milliliter. Her har vi liter, så flytter vi oss en plass, to plasser, tre plasser. Og liter er større enn milliliter. Vi skal flytte oss tre plasser, og da går komma den veien mot høyre. Først får vi 8,7, så får vi 87, og så får vi 870. E. Der står det 0,024 HL, altså hektoliter, skal gjøres om til milliliter. Hektoliter er 100 liter, sant? Så 1-2 plasser bare for å komme ned til liter, 3-4-5 plasser for å komme til milliliter. Og kommaet må flyttes mot høyre fordi vi skal få et større tall ut som svar. Så når vi har flyttet kommaet tre plasser, så kommer vi til 24. Men vi skulle ikke flytte kommaet tre plasser, vi skulle flytte kommaet 1, 2, 3, 4, 5 plasser. Tre plasser, 4, 5 plasser. Så svaret blir 2400 milliliter på det. Så er den siste oppgaven, oppgave F. 4248 milliliter skal gjøres om til desiliter. Ja, vi må flytte oss 1-2 plasser.
Og desiliter mindre enn, større enn milliliter, så komma må flyttes mot venstre. Vi skal få et mindre tall ut som svar. Flytte komma 1, 2 plasser. Så da blir det havnet her. Vi får 42,48 desiliter på det. Så når du bare skal gjøre om i selve litersystemet, så jo det egentlig helt det samme som når du skal gjøre om lengden. Bare at i litersystemet så brukes jo litt færre lengre ut av de ordene her enn dem som brukes i metersystemet. Ok. Takk for oppmerksomheten.